Jeg heter Erik Bransdal. Jeg heter Sindre Bjørnstad Skar. Jeg heter Birgit. Det er Vilde Nilsen. Jeg er Johannes Birkeland. Jeg heter Stein Olav Snesrud, og jeg er smøresjef hos Langrenn Elite. Akkurat nå så driver jeg og går på ski, da. Jeg er på sprintlandslaget i Norges Skiforbund og stortrives med det. Og jeg driver med idrett. Jeg går på ski, og så roer jeg. Jeg er 18 år og kommer fra Tromsø. Og jeg holder på med langrenn. Jeg er 19 år, driver med langrenn og går på vangt oppidrett. Jeg er oppvokst på Kjelsås. Har egentlig bodd der hele livet, med unntak av 5 år hvor jeg var og studerte i Trondheim. Så bor jeg på Kjelsås fortsatt. Oppvokst på Bærums Verk, litt utenfor Oslo, og har drevet med alt mulig opp igjennom av idrett og sånn, men det var liksom langrenn som var greia, fant jeg ut ganske tidlig egentlig. Jeg har cerebral parese, høyre side, høyre arm og høyre ben, som går utover balansen og koordinasjonen. Du startet jo som skiløper, og så fant jeg vel kanskje ut at det er skiløpinga, det ble vel egentlig vel slitsomt og passet kanskje ikke helt for meg. Det var jo en måte å holde seg i miljøet og være en del av miljøet, var jo da å begynne å smøre ski og være litt trener, og da, det er en spennende jobb. Det er mye utfordringer, og det er mye moro å ta tak i, og jeg trives veldig godt i den jobben. Jeg har alltid likt å holde på med langrenn. Jeg startet å gå på ski når jeg var sånn cirka i 2-årsalderen. Men så fikk jeg en sykdom i 7-8-årsalderen som heter linær sklerodermi. Jeg har ikke den sykdommen lenger, men det er den som har gjort at jeg har en skade i dag i min venstre fot som gjør at jeg har en funksjonsnedsettelse når jeg går på ski. Jeg er 30 år, jeg kommer fra Levanger i Trøndelag. Jeg har bor i Oslo nå, jeg flyttet hit for å studere egentlig. Jeg studerte statsvitenskap. Så jeg er ganske samfunnsengasjert da, utenfor idretten. Jeg synes at det er ordentlig artig. Altid følt at det å gå på ski og drive med det her er det kuleste jeg vet om. Da. Og føler at hver dag er artig, og da, så lenge det er sånn, så er det veldig greit.